Oha. Jeg har litt penger. Du har mer enn meg. Hun har mange bøker. Hva har vi? Hva har du der? Å være. Jeg er trøtt. Er du trøtt? Han er trøtt. Jeg er klar. Er du klar? Er de klare? Vi er utlendinger. Dere er norske. De er spanske. Å se. Ser du noe? Han ser ingen. Jeg ser dem alle.